hvem vi er, og du vet hva vi gjør. Vi liker som noen gudene og du og bør. I sentrum av Trondheim, det der vi klekker, og det har vi gjort i en årrekke. I sikkerhuset 10 i skjønningsfavør, det blir et etterlagt av fellesoppgjør. Etter 13 år med skole, hva får vi som belønning? Tora står nei, vi er skjønning. Endelig, det her blir faen så godt. 3 år med helvete nå overstått, så kommer jo Steinar og Melle som på. Gjennom at vi alle er AFK, men hvem bryr seg? Det er russetid, det blir 17 dager med skolefri. Skjønning tar gullet i mai, full fart i fest med all vi er glad i. Hvem vi er, og du vet hva vi gjør. Vi liker som noen gudene og du og bør. I sentrum av Trondheim, det der vi klekker, og det har vi gjort i en årrekke. I sikkerhuset 10 i skjønningsfavør, det blir et etterlagt av fellesoppgjør. Etter 13 år med skole, hva får vi som belønning? Tora står nei, vi er skjønning. Kis, du ser ut som en bulldog i trynet. Ikke stirr for lenge, for da mister man synet. Vet du har planer, ikke det som er saken. Drømmen er å se ei jente naken. Bli ikke noe army, en evighetsperr. Er ikke rart damene skygger ditt sperr. Det var Heimdall, med persen i spissen. Du er 20 kilo spekk som bestilt den her dissen. Shinga, hva er det jeg ser? Hva er det du skjuler? Snups når jeg ler. Du sier du ikke liker skjønningskiksa. Lær hvor du griner når du ble ditcha. Og pressen på øynene, hvem faen er det? Spekka med randoms, ingen vet hvem dere er. Slinga, du vet hva du får. Lett deg fitte med underlivssår. Hvem vi er, og du vet hva vi gjør. Vi liker som noen gudene og du og bør. I sentrum av Trondheim, det der vi klekker, og det har vi gjort i en årrekke. I sikkerhuset 10 i skjønningsfavør, det blir et etterlagt av fellesoppgjør. Etter 13 år med skole, hva får vi som belønning? Tora står nei, vi er skjønning. Katta, ta hold dere på matta. Det er så mye dere ikke har fatta. Kjenner på gutta som prater latin. Det lukter mangel på selvdisciplin. Brundalen, Trondheim sorte får. Du vet hvor du finner dem om 2-3 år. I køa på NAV står Løkvik og gutta. Gjengen fra landet som aldri fikk putta. Hvem vi er, og du vet hva vi gjør. Vi liker som noen gudene og du og bør. I sentrum av Trondheim, det der vi klekker, og det har vi gjort i en årrekke. I sikkerhuset 10 i skjønningsfavør, det blir et etterlagt av fellesoppgjør. Etter 13 år med skole, hva får vi som belønning? Tora står nei, vi er skjønning. Hvem vi er, og du vet hva vi gjør. Vi liker som noen gudene og du og bør. I sentrum av Trondheim, det der vi klekker, og det har vi gjort i en årrekke. I sikkerhuset 10 i skjønningsfavør, det blir et etterlagt av fellesoppgjør. Etter 13 år med skole, hva får vi som belønning? Tora står nei, vi er skjønning.